paranoid schizofren, og da det per definisjon da ikke til regn i Norge. Du har ikke en fungerende autonomi. Mm. Du er ikke i stand til å styre deg selv. Og da vil du også da få det forsvarsadvokatet kaller frikjennelse. Du vil bli overført til psykisk helsevern, altså psykologisk behandling, psykiatrisk behandling. Du kan ikke holde sånn svar, du har ikke skyldevne. Mm. Men hvis vi gjennomfører en high determinism, så ingen som har skyldevne. Så hva skal vi bruke jussen til da? Hva skal vi bruke både jussen og etikken forutsetter en fungerende autonomi. Var det, I den Breivik-saken var det at han ville være... Han sa tidlig at han ville være tilregnelig. Selvfølgelig, I Breivik-saken var veldig spesiell. Du fikk en omvendt prosedering. Mm. Typisk så vil forsvarer prosedere på utilregnelighet på sykdom, mm. og aktoratet betvile det. Ikke sant? For det kalles en frikjenning blant forsvarsadvokater, noen I hvert fall, ja. Off the hook. Mm. Fordi da skal du over til psykiatrisk behandling, men det ikke en straff. Det en behandling, og vi forutsetter at du blir frisk. Ja. Mm. Ikke alltid så god tall på det, men det en annen diskusjon. mens her så prosederte forsvareren på tilregnelighet, fordi Breivik var et politisk statement, og hvis han ble kjent utilregnelig, så forsvant det politiske statementet. Da var det galmannsverk. Mm. Men som et resultat av det, så prosederte aktoratet på utilregnelighet. Ja. For aktoratet mente at slik loven var, og det kan jeg, jeg var inne som sakkyndig, fordi jeg mente at det ikke ga mening å kalle han utilregnelig, for det var for mye planlegging, altså, ikke sant? Det var for mye autonomi. Mm. Men aktoratet mente at slik loven var, utifra det man hadde fått frem om han, så var det argumentet for at han var utilregnelig. Så fikk den omvendte, og det morsomme her var at du fikk to forskjellige sakkyndige grupper som motsa hverandre, nå måtte dommerne være dommer. For vanligvis abdiserer jo dommerne I møte med en psykiatrisk ekspert, ikke sant? Men ble det tatt dette her, hvor uhilda var disse psykiaterne og psykologene? Jeg vet ikke hva titlen på det Nei, det et stort begrep. Det var de første paret som undersøkte Breivik, de brøt et veldig viktig vitenskapsteoretisk prinsipp. Du kan si når man undersøker en person, så kan man ikke krype inn I hodet på han eller hun for å finne saker og ting, så det observasjoner. Og fortolkninger. Mm. Så man kan ikke komme frem til objektivt sikker kunnskap. Det beste man kan få det vi kaller intersubjektivt. At vi to enige om at vi har sett det samme. Det mange områder av vitenskapen som sier at det beste vi kan få til. Men da bør man ha observert ham uavhengig av hverandre. Eller så påvirker man hverandre. Det gjorde ikke det første som undersøkte han. For eksempel. Det var kritikk for det mente jeg. Men det som interessant, jeg vet ikke om det her blir tatt... vurdert, eller altså og hvor I prosess får man ikke kontroll på, for Breiviks intensjon om å være tilregnelig og utilregnelig burde være 100% uvisst av den første gruppen, og, altså de som skal vurdere han bør jo ikke vite om han hva han selv ønsker, fordi hvis han ønsker noe, så det jo da et da har de et bias på en måte, okay, skal vi søke det motsatte. Og det var det folket gjorde, det biaset fikk folket, men en gang folk skjønte at han ønsker det tilregnelig, så begynte de å kalle han gal. Mm. Og da husker jeg skrev en kronikk om det, og da sa jeg at ja, det veldig pussig å gå I demonstrasjonstog mot en gal person. Ja. Du gjør ikke det. Nei. Da forutsetter du egentlig I praksis at den personen ikke sant? Mm. Men folk videre skulle gå alt, for han ikke ville det selv. Så de ville bare gi han den skammen eller straffen. Ja. Og det var, så det var litt spesielt, men det klart at han ville det for at, jeg vet ikke om han angrer nå, men han ville det rett og slett for at hans politiske statement skulle stå. Og problemet med Breivik, det var det jeg argumenterte for, jo at det var en politisk handling. Altså fascistisk orientert handling. Men altså bare hele er det faktisk så binært at du gal eller ikke gal? I Norge faktisk så det det, fordi I noen land så må du bevise... I noen land, vi følger det såkalte, tror jeg, det medisinske prinsippet, så hvis du først har diagnosen, jeg tror det fortsatt sånn I Norge, hvis du først har diagnosen paranoid schizofren, så du per def ikke tilregnelig I noen situasjon. Så da det bare å bli bankraner. Måtte jeg bare si. Ja. Mens I noen andre land så må det bevises at det var en utslagsgivende faktor I den situasjonen du gjorde I tillegg. Men det selvfølgelig ganske vanskelig da. Ja. Men I Norge så følger vi det såkalt medisinske prinsippet, så gitt den diagnosen, noen diagnoser som utløser det automatisk. Mm. Det var jo sånn der, hele min sånn legmannsperspektiv på Breivik-saken bare sånn, det ett mål, det få denne mannen I forvaring, aldri slippe han ut igjen. Hvordan kommer vi dit? Ja. Det jo egentlig det, og det var det folk ville. Men det vi gjorde, det som var viktig, vi hadde en god del
god tenkning i forhold til den saken, at denne saken, vi skal ikke bruke denne saken til å lage lover som undergraver rettssikkerheten for folk senere, bare for å ta, vi skal ikke lage liksom Lex, eller Pax og Breivik, ikke sant? Altså, vi skal ikke lage sånne ting. Og det gjorde vi ikke, bortsett fra en helsevernlov, hvor det er en av, jeg husker hva det var, men det hadde en lov som sier at du kan ikke slippes ut hvis du fortsatt farlig for andre mennesker. Eller, hvis de farlig for deg. Det var en tillegg de gjorde av frykt for at Breivik skulle bli dømt til utilregnelig og havne i psykiatrien, og eventuelt da bli frisk. Men, ja, men det fortsatt noen som farlig for han. så der har vi senket rettsvernet, fordi i prinsippet da, så kan du i det å bli overført til psykiatrisk behandling, det kan være livstid det altså. Mm. Ikke sant? At du aldri egentlig blir frisk. Og det er jo dette... Testen med Breivik-saken er jo på om vi faktisk mener at det er et rehabiliterende element ved straff i Norge, slik at alle skal ut av fengselen til slutt. Mm. Det får vi se. Ja. Det er jo et spørsmål. Ja. Man vil jo garantert presse på, ikke sant? Ja. Men jeg tror det er en stund til. Ja. Ja, jeg tror det må nesten være sånn at det er sånn både bevissthet og generasjonsskifte, rett og slett, på en måte, eller at han blir veldig, veldig, veldig syk, får et hjerteinfarkt og blir lam fra halsen. Altså, de snakker 70-80 år gammel, tipper jeg, sånn, ja. At da er det nok er nok, og det koster nok penger nå for å bare råtne på rot et eller annet sted. Men i hvert fall, ja. Så der har vi en side ved materialismen som skaper etiske problemstillinger, fordi